Eksponensialfunksjon. Vi skal her se på et eksempel der eksponensialfunksjonen med grunntall e anvendes. Og vi ser på et eksempel der vi har sammenhengen mellom etterspørsel x av brus og prisen p på brus en gitt dag er gitt ved dette uttrykket, der alfa oppi eksponenten er 0,08 og x0 er 10.000 halvlitre. Vi antar videre for en gitt dag at sammenhengen mellom totalkostnaden TK og prisen P på brus er gitt ved denne sammenhengen, og at TK er 20.000 kroner. Da skal vi finne et uttrykk for totalt resultat, som funksjon av prisen. Deretter skal vi plotte tre størrelser, nemlig totalt resultat, total inntekt og total kostnad, som funksjon av prisen, i en og samme figur. I tillegg til det så skal vi se på det begrensede intervallet der prisen ligger mellom 0 og 30 kroner. Så skal vi finne ut for hvilken pris vi bør sette på brusen for å maksimere inntekten. Og deretter så skal vi finne hvilken pris vi setter på brusen for å maksimere resultatet. Så skal vi i begge de tilfellene regne ut det tilhørende totale resultatet og se hvem som blir størst, og kommentere dette her, og se om de er sammenfallende eller ikke. Så la oss starte med oppgave A, som er å finne et uttrykk for totalt resultat. Og for å finne et totalt resultat, oppgave A, totalt resultat som funksjon av prisen P, så er det totalt inntekt minus total kostnad. Og total inntekt, det er jo prisen på brus per halvliter gange antall som vi selger, altså etterspørselen, og det er x av p, minus totalkostnad. X av p, det har vi jo uttrykk for der, og totalkostnad har vi et uttrykk for der, så da setter vi bare inn og får p gange x0 gange e oppe det minus alfa gange p, minus tk0 gange e oppe det minus alfa gange p. Her ser vi at denne eksponensialfaktoren og denne eksponensialfaktoren er felles for begge ledda, så dem kan vi sette utenfor, altså vi kan faktorisere. Skrevet på faktorform, da blir det e oppi alfa gange p, gange et eller annet uttrykk. Og når vi satt den utenfor og den utenfor, så står vi igjen med p gange x0 minus t0, tk0. To strek bak og to strek foran. Da har vi et uttrykk for totalt resultat. Så oppgave B. Der skal vi plotte totalt resultat og inntekt og kostnad i samme figur, og da må vi lage verditabell. Verditabell. Og da må vi lage verditabeller for alle tre, og vi må da velge p-verdier i dette intervallet. Og når vi har gjort det, og plottet det her i en og samme figur, så får vi dette resultatet. Der den øverste er totalt inntekt, den midterste er totalt resultat, og den nederste er totalt kostnad. Og allerede her så kan vi ned og se at det som maksimerer total inntekt, det er maksimum her, altså det inntreffer omtrent her. Men det som maksimerer totalt resultat er cirka der. Så allerede nå ser vi at disse her ikke er sammenfallende. Men det vi skal gjøre nå er å faktisk regne på det analytisk for å være helt sikker på det. Så oppgave C. Hvilken pris bør settes på brusen for å maksimere inntekten? Jo, det er jo for å få størst inntekt så er vi på toppen av den grafen, og der dette punktet er karakterisert ved at den deriverte er lik null. Altså stigningstallet er lik null. Så la oss da finne et uttrykk for det. Oppgave C. Total inntekt maks. Det skjer der hvor den deriverte av total inntekt derivert med hensyn på P er lik null. Så
Det er det samme som derivert med hensyn på p av total inntekt er lik 0. Og total inntekt, dette uttrykket, det er jo gitt ved det her, nemlig p ganger x0 ganger e opphøyd i minus alfa ganger p. Og vi skal derivere med hensyn på p som sagt, men x0 er bare en konstant, så den er uavhengig av p, derfor så kan vi sette den utenfor. Og da får vi x0 ganger d dp av samme uttrykket, nemlig p ganger e opphøyd minus alfa p. Og dette her er et uttrykk på formen u ganger v, altså det er et produkt. Og det å derivere et produkt, det vet vi fra en tidligere video, hvis vi skal derivere u ganger v, og dette her er u ganger v. Så får vi dette uttrykket. Så la oss bruke oss av det, og da får vi x0 ganger, skal vi ta den derivert først, og derivert av p med hensyn på p er 1, og så er det v, og det er eksponensialfunksjon, e opphøyd minus alfa p, pluss u, som vi ikke skal gjøre noe med, og det er p i vårt tilfelle, ganger v derivert. Da skal vi altså derivere eksponensialfunksjon. Og her må vi da bruke kjerneregelen, og når vi bruker kjerneregelen, så får vi da den p-faktoren der ned, minus alfa, gange e opphøyd minus alfa gange p, er lik 0. Vi tar ikke alle detaljene av kjerneregelen her, så det kan du gjerne gjøre på kladd. Men det er altså kjerneregelen som brukes her, som gjør at vi får ned den minus alfaen fra eksponenten. Så observerer vi det faktum at eksponensialfunksjonen her og der er jo felles faktor i begge ledd. Så vi kan sette dem utenfor. Og hvis vi gjør det, så får vi x0 ganger e opphøyd minus alfa p, parentes. 1 pluss og minus gir minus p ganger alfa, er lik 0. Så, hvis, når høyre siden er 0, så må også venstre siden være det. Og det her er alltid forskjellig fra 0. Så det eneste å oppnå likhet i denne ligningen her, er at dette er lik 0. Og da får vi 1 minus p ganger alfa er lik 0. Setter vi bare den over, og får 1 er lik p ganger alfa. Og da er altså p lik 1 over alfa. Og så setter vi inn for alfa. Og det var 0,08. Det blir 1 del på 0,08. Og pris er jo selvfølgelig da i kroner, så vi er viktig med enheten. Setter vi inn her i kalkis og får 12,50. Nok. To strek foran og to strek bak. Med andre ord, den prisen på brusen vi må sette for å maksimere inntekten, det er dette punktet, som er altså 12,50. Så la oss da regne ut en tilhørende resultatet. Da, for å regne ut tilhørende resultat, så må vi da bruke dette uttrykket. Og da får vi, fortsatt i oppgave C, så får vi altså totalt resultat maks. Det er det samme som totalt resultat evaluert ved den prisen som gir maksimalt inntekt som vi skulle finne her, som var 12,50. Så satte vi inn her, bruker uttrykket her, e minus alfa ganger p, parentes, p ganger x0 minus totalkostnad 0, tk0, og så setter vi inn tallet, 1 minus 0,08 ganger prisen var 12,50. Prisen var 12,50 ganger x0, og x0 var 10.000 halvlitre. 10.000 minus tk0, som er 20.000. Og det her er altså i nok. Og så setter vi inn det her, og regner på det, og da får vi
37.627 kroner. Med andre ord, det som maksimerer inntekten og tilhørende resultat, det blir dette, denne verdien, og det er 37.627, det er der. Ok, så går vi på den siste oppgaven. Hvilken pris bør settes på brusen for å maksimere resultatet? Altså ikke inntekten som vi gjorde oppgave C, men her skal resultatet maksimeres. Og tilhørende resultat. Så la oss se litt på det. Oppgave D. Totalt resultat maks. Det er jo det samme som å finne dette punktet. Og dette punktet på total resultatkurva er karakterisert ved at stigningstallet er lik null, altså brattheten er lik null, som matematisk betyr at den deriverte er lik null av resultatet. Og igjen, det her skal deriveres med hensyn på P, for det er det vi har plottet her. Og da setter vi inn det her, dP av, og totalt resultat. Det var jo gitt ved denne funksjonen, nemlig e opphøyd i minus alfa ganger p, p ganger x0 minus tk0 er lik 0. Her bruker jeg bare hakeparentes for å skille disse para av parenteser fra de store ytre para av parenteser. Så skal vi derivere den her, og den her er igjen på formen, hvis det her er u, og så kaller vi det her for v, så det her igjen på formen u ganger v, så det er en derivasjon av et produkt. Så vi må igjen bruke denne regelen. Så, når vi gjør det, så skal vi derivere denne, og får igjen kjernereglene, som blir minus alfa, gange e opphøyd i minus alfa p, gange v uten å derivere den, så blir det p gange x0 minus tk0, pluss, så var det u-en, som er bare den der, e opphøyd i minus alfa p, gange v derivert, og da skal den her deriveres med hensyn på p. Og da er det denne som vi må derivere, og det blir bare 1, så det er bare x0 som overlever. Og det skal være lik 0. Og da ser vi det at vi har en eksponensialfunksjon her, og vi har en eksponensialfunksjon der. Og det er en fellesledd der, så den kan vi bare stryke. Eller det vi gjør egentlig da, det er å ta 0 delt på eksponensialfunksjonen, og da går den mot den. Og så får vi følgende da, minus alfa gange p gange x0 minus tk0 pluss x0 er lik 0. Så det vi nå kan gjøre er å flytte den karen der over dit, og så deler vi på alfaen minus alfa på begge sider, og da får vi p gange x0 minus tk0 er lik minus x0 delt på minus alfa. Så da går den minusen der mot den minusen der, og så kan vi bare flytte den karen der på andre siden, og da får vi p gange x0 er lik x0 delt på alfa pluss tk0. Og så tar vi bare å dele på x0 der og x0 der. Og da vil den stryke mot den, og da får vi at p er lik 1 over alfa pluss tk0 delt på x0.
Og da vi, kan vi sette inn tall. Og da får vi 1 delt på 0,08 pluss totalkostnaden som var 20.000 delt på x0 som var 10.000 parentes nok. Setter vi det her inn i en kalkis, og da får vi 14,5 kroner. To strekk foran og to strekk bak. Så hvis vi sammenligner disse uttrykkene og ser på plottet, så ser vi at det som maksimerer resultatet, det er her. Og det punktet der er da 14,50. Nok. Og da ser vi at det resultatet som maksimerer, den prisen vi bør sette på brusen for å maksimere resultatet, er 14,50. Men det som gir størst inntekt, det er 12,50. Og det som er interessant for oss er selvfølgelig resultatet vi ønsker å maksimere. Så da er det den som er interessant. Men la oss se eksplisitt hva resultatet blir. Når vi setter inn og regner ut en tilhørende funksjonsverdi i oppgave D, så er det totalt resultat maks er lik totalt resultat med, når vi hadde prisen P lik 14,50. Så setter vi det inn i uttrykket vårt igjen for totalt resultat. Og det var dette. I opphøyd minus alfa ganger P. P ganger x0 minus tk0. Så setter vi inn tallet som er 0,08 ganger 14,50 i dette tilfellet. Ganger 14,50 ganger x0, som var 10.000 halvliter, minus TK0, som var 20.000, nok. Og så setter vi inn det, og da får vi i kalkis 39.186 kroner. Med andre ord, med denne prisen, så jeg vil bare litt rann over. Det er ikke så veldig stor forskjell, men det er 39.186 kroner. Det er altså dette punktet. Så vi ser at det å maksimere inntekter er ikke sammenfallende med det å maksimere resultatet. Det ser vi her at det gir forskjellig pris. Så det vi selvfølgelig ønsker fra et økonomisk synspunkt er jo resultatet vi ønsker å maksimere, så det er 14,50 vi bør sette på brusa. Og dette her er helt analogt med en situasjon vi hadde tidligere. Nemlig det eksempelet der vi hadde skulle selge iPhone'a, så skulle vi også se på et maksimere resultatet. Og det som maksimerer resultatet, det, da burde vi selge 760 iPhone'er. Mens det som gir minst enhetskostnad per iPhone solgt, da er det best at vi selger 335 iPhone'er. Så vi ser at dette er også et eksempel på at det å maksimere resultatet og det å minimere kostnaden, det er ikke sammenfallende. Og det her er også et eksempel på at det å maksimere resultatet og det å maksimere inntekter er heller ikke sammenfallende.